president. Det var jo synd at statsråden ikke var med litt tidligere, for det var jo opp til flere gode innlegg i saken. Ellers så synes jeg det er spennende med et mannskapsskifte i Miljøverndepartementet, og det var også greit å bli minnet om at representanten Solhjell var med på undertegne rovviltforliket, så det er positivt, og det ser vi frem til at det kan bli videreført. Det er to saker i rovviltforliket som jeg vil henlede litt oppmerksomhet mot, som en også skal jobbe med fremover. Og det gjelder evaluering av ulvesoner, og det gjelder forhandlingene med Sverige om grenseflokkene med ulv. Dette er saker som blir jobbet med i departementet, og jeg synes det kunne være interessant å høre fra statsråden hvordan er framdriften når det gjelder disse to punktene, og når tror statsråden at det kan bli framlagt noe for Stortinget i forhold til de to temaene. Statsråd Solhjell. Ja, president, når det gjelder evaluering av ulvesoner, så er det, som representanten kanskje er kjent med, satt ned et utvalg som skal gjennomføre det, som har fått egentlig ganske kort frist, fordi vi er opptatt av å gjøre det rimelig raskt. Når den evalueringen kommer, så tør jeg ikke stå her og si noe om framdriften. Det vil nok også avhenge litt av hva evalueringen sier, og hvor mye endringer de styrer mot. I oppfølging av det så vil jeg være opptatt av å gjøre det på en måte som er i tråd med det som ligger i rovviltforliket, og at det skjer med den nødvendige dialog med partene der. Og regjeringen vil komme tilbake igjen til spørsmålet, men jeg tør ikke si i hva form og tid. Og kort om forhandlinger med Sverige, så er vi mer en prosessdialogfase nå. Svenskene er inne i et stort arbeid. Det vil jeg også komme tilbake igjen både om prosess og innhold i den saken. Til Helgå. Ja, president, takk for det. Takk for svaret. Det var sett fram tidligere her i dag ganske alvorlige påstander om ulovlig jakt på ulv. Og jeg ønsker statsråden sitt syn på det, og eventuelt også hvordan dette her kan dokumenteres, i hva slags form det ligger, det dokumentasjonen som ligger i forhold til ulovlig jakt på ulv. Statsråd Solhjell. Ja, president, jeg svarte vel egentlig på akkurat det samme nettopp i stad, så jeg gir en kortere versjon nå. Jeg er opptatt av dokumentasjon. Det er alvorlig med ulovlig jakt. Dersom det skjer, skal det påtales og forfølges på alminnelig måte. Og så er jeg opptatt av forebygging av det ved en god forvaltning, og ved at Statens naturoppsyn og andre er aktive for å hindre det.